Dette her var ille. Jeg skjønner ikke det størrelsegreiene. Det eneste jeg vet er at dette er ikke 42. Halloi, folkens, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag så er jeg ute på gata, folkens, og jeg skal gjøre noe som er ganske ubehagelig. Det høres kanskje enkelt ut, men jeg skal prøve bukser. Ja, et mareritt. Fordi denne kroppen her, den er visstnok for stor for den norske klesstørrelsen, altså i vanlige butikker. Og det gjør at jeg ikke finner klær. De utelukker en veldig stor gruppe kvinner. Så i dag så tror jeg vi bare skal gå inn i litt ulike butikker her på Karl Johan. Si halloisen, jeg trenger en bukse. Finn en bukse som passer meg, så skal vi faderen i meg se om de klarer å finne det. Kom da! Vi må jo bare starte et sted. Jeg må bare kaste meg ut i det. Og jeg tenker, hva er vel bedre enn å starte på Big Book, kleskjeden som i år igjen er nominert til årets gullbarbie. En pris du ikke har lyst til å ha hvis du er en kleskjede. Fordi dette er en pris som går til butikker og markedsførere som får ungdom til å føle seg verst. Big Book har vært nominert mange år på rad. Og grunnen til det har jo både med størrelsen deres å gjøre, men også reklamene deres, at de er ekstremt seksualiserte, og de bruker veldig unge jenter. Vi starter i kjelleren, og så bare jobber vi oss opp, og så får jeg forhåpentligvis på et eller annet tidspunkt i dag en liten selvtillitsboost. Please! Det er eneste bukse, og jeg har allerede begynt å bli klam og svett. Det går ikke lenger. Det passer ikke. Jeg får den ikke lenger på, vet du. Og det er ikke noe bevegelse. Første i dag, som faktisk gikk på. Fikk jeg fin rumpen? Ok, nå ble jeg faktisk litt positivt overrasket på hvilke bukse sine veiene. Det er så mye stretch at jeg kan bare chillesitte sånn her. Veldig minus for at ikke vi har større størrelser i ting som ikke er stretch. Da var vi på Lindex, og med en gang jeg kom inn døra, så fant jeg en bukse som jeg bare... Så den skal jeg prøve. Og så må vi se til noen jeans. Den hadde sånn der cut neder som jeg vil ha, vet du. Nei. Jeg vil ha svett bare å se på alle de buksene. Åh! Her gikk størrelsen helt opp til 50. Really? Den skal være løs, egentlig. Fail. Vi prøver neste, og det er størrelse 50, så den bør faderen i meg passe. Du tuller med meg. Det er ikke mulig! Ja, Gud, det var feil. Det var ikke 50, det var 44. Ok, 44 som vanligvis skal passe, den passer ikke, så nå går jeg for 48. Jeg må bare ha en pustepause. Den tror jeg får igjen. Jenta! Woo, woo, woo! Men det er liksom det som jeg føler er gjennomgående. Med en gang du bikker over størrelse 42, så blir det liksom en helt annen cut på klærne. Noe helt andre mønstre på klærne. Jeg synes det er så typisk at de prøver å gjøre det sånn ungdomlig. At du får sånne rare detaljer. Fordi jeg er egentlig ikke keen på dette. På H&M så har de en plus size avdeling. Jeg synes i hvert fall at det var litt sånn flaut å gå til kassa og si sånn, hei, unnskyld, hvor er plus size avdelingen? Og da peker jeg liksom så i lende, og så bare snur jeg meg og ser den veien, og så ser jeg bare et svært skilt hvor det står Menneklar. Ja. Og da ble denne jenta litt forbanna, for jeg bare sa, ser jeg gravid ut? Er jeg gravid? Nei, jeg er ikke gravid. Og jeg er heller ikke feit, jeg er bare størrelse ekstra large. Dette synes jeg er tull. Så nå går vi inn og ser om de har flyttet på det eller ikke. Hvor er plus size-avdelingen? Det er samlet med mamma og nyfødt. Det står med mamma-klær. This is the way to go. Mamma snekker bukse. Er dette sånn til, dette er til stretch til magen? Jeg skulle jo bare ha en som er litt breier i ræva. Det er deprimerende da. Hvis du er 14 år da, og du er på shopping med girlsa på en lørdag, har du liksom litt ekstra junk in the trunk, så er det sånn, jeg blir med meg på mamma-avdelingen på H&M, for der finner jeg bukse. Det er så fæl, det er så dårlig humør av det her. Her er den. Her snakker vi. Da, jeg tror jeg klarer det. En gang man bikker denne såkalte plus-sizen, så skjer det et eller annet med størrelsene, at ikke de
er så store likevel. Og det er også litt rart. Er det ikke det? Hva er det du har å velge mellom? Det er tunika, det er brede belter i livet, og det er sånne bukser som har ræva snitt. Jeg har lyst til å bare være fresh og kul, men klesbransjen tillater meg ikke å gjøre det. Og da er vi på Onkel. Jeg tror nok mange av butikkene har fått en nyss om at denne godjenta er rundt og prøver jeans i butikker. Jeg fikk jo en telefon allerede samme dag som vi var ute og filmet første delen av det her. En butikk, jeg skal ikke nevne navn, men en butikk, de ringte på vegne av den butikken og sa hvorfor sa du ikke fra før du kom? For da kunne vi ha satt ut mye større størrelser i butikk, så vi var forberedt på at du skulle komme. Jeg tviler på at mannen i gata ringer før de skal på shopping med venninne på lørdag og sier at halløysen, jeg kommer i butikken deres på lørdag, gidder å ta ut de største størrelsene dere har så jeg kan få litt bedre selfie. Jeg tviler på at folk gjør det. Som har delt historien med meg de siste dagene, når de forteller at de ofte ender opp med tårer i prøverommet. Jeg er ikke så langt unna ei lita tåreskjæle nå. For dette her var ille. Dette er ikke 42. Det er det bare ikke. Dette er litt små, nesten. Jeg visste jo når jeg gikk inn i det prosjektet her at dette kom til å være en selvtillitskrekk. Det sa jeg jo når vi startet. Og det har det vært. Det fikk jeg egentlig bare bekreftet. Likevel, selv om man forventer det, så er det jo noe med å liksom få den påminnelsen om at du ikke passer inn i det som samfunnet mener er normalen. Og det er klart, jeg fikk jo på meg noen steder, men det er virkelig bare noen. Og så er det ikke de butikkene jeg skulle sett, og jeg skulle ønske at liksom hadde sett det, de tar ikke tak i det. Mens de butikkene som igjen er unnskyld, jeg sier det, litt kjæring, dem tør å gå den veien. Ja. Men jeg føler meg egentlig ikke alene, fordi at underveis så har jeg jo hatt liksom alle følgerne i ryggen. Fordi jeg er jo bare talsperson der. Det handler jo om at dette er et reelt behov. At jeg har en hel skokk med tusenvis av ungdommer, tenåringer og unge voksne bak meg, som sier at de har akkurat den samme erfaringen. Spørsmålet her, altså det man ender opp med, er jo egentlig liksom, hvem er det man kan holde ansvarlig? Hva gjør vi? Jeg aner ikke. Jeg tenker bare at det eneste vi kan gjøre, det er jo å snakke om det. Det er alt jeg får gjort og vi får gjort i denne sammenhengen. Og enn så lenge til motebransjen og klesbransjen har lyst til å høre på oss, så tenker jeg at vi må bare fortsette å tenke kreativt og dra til Sri Lanka og få sydd buksene våre og dra på bruktbutikk og kjøpe størrelser som faktisk er vanlige størrelser. For der er faktisk en large and large. Der får jeg på meg helt vanlige størrelser. Er det ikke rart? Dette er det motorbransjen vil at jeg skal kle meg i. Det skal det ha da. At det er fryktelig behagelig. Nei, fy faen, jeg orker ikke å se meg i speilet. Jeg må gå.